Welcome back again. I'm here to react to Angelina Jordan's audition in the Norway's Got a Talent in the year 2013, when she was 7 years old, and also by the time she went all the way to America and Got a Talent. Join me as we watch this amazing moments. Let's go. Første audition-dag går mot slutten, og for de yngre deltakerne kan ventetida bli lang. Heldigvis for Angelina både mamma, familie og venner med som støtte. Jeg heter Angelina Jordan. Jeg 7 år. Jeg kommer fra Oslo. Jeg skal synge en sang som heter Gloomy Sunday fra Billie Holiday. Vi har en kjempestor gjeng. Pappa og lillesøster. Mormor og mamma. Jeg elsker å synge. Og når jeg blir stor, så vil jeg være en superstjerne. Hvis dommerne sier ja, så blir jeg veldig glad. Da blir jeg sånn... Andreas, jeg jobber med lyd. Skal du få den mikrofonen der? Du har synger mikrofonen før, ikke sant? Kjempebra, da vet du hva du skal gjøre. Er du klar inne der? Ja. Ja, ok. Gå ut og gi dem jazz. Du synger helt vidunder og vart. Tusen takk. Hvor har du det fra? Ja, det er det beste jeg har sett. Hørte du den raspen? Det høres ut som jenta har drukket whisky siden hun kom ut. Det var fantastisk! Men sånne ting der kan ikke bli lært. Det er sånne ting som du er født med. Og hun hadde det bare. Hun likte jazz. Det er ingen andre barn som liker jazz. Jazz, hun synger jazz som en gud. En sang om en trist søndag, men dette er en glad dag. Tusen takk, Gunn! Nå kommer det gode! Fantastisk! Virkelig! This lady is fantastic. Angelina Jordan. Really, she is. She has amazing voice, beautiful. So young. She's good girl places in future. Cheers, Angelina.